Hvorfor det? Så der er katta på ruta og klorer, ja? Han går til deg. Hvorfor ble jeg feil? Hva faen, det er kaos. Nei! Han er sikkert drita full. Faen! Oh shit, man. What the fuck, man? Å, jævlig kaos. Nei! Nei, jeg må teleporte. Nei, faen, jeg fikk ikke deg noe fikk. Nå kommer han til daue, vet du. Ja, nå kommer Rex og dreper. Så jævlig kaos det der var. Faen, det var moro, ass. Faen, hadde du vært den andre fyren, det hadde vært jævlig gøy, ass. Nei. Og sånn last stand. Ja, du kan bare gå på armene dine, ass. Nei. Så kan vi gjøre det nå. Det er jævlig... Magic short på. Ja, faen, det er jo det som er det beste å bruke på. Hvis du ikke har fight. Jeg brukte... Ja. Ikke faen. Jeg brukte... Faen er det du sa igjen da? Ibenstaff brukte jeg. For da dreper du bare Rex. Nei. Du får Berserker Ring og Warrior Ring. Da står du og AFK bare. Det er jævlig easy. Nei. Du står bare og AFK, ass. I died! Bare høyreklikk på navnet, så er den da. Nå? Det er det drama. Han er sikkert jævlig gammel nå. Han puster med kjeften og sånt. Jeg håper ikke han er mobile player. Jo. Vent da, katta skal ha med da, vent da. Oi. Våt kattesuppe. Han var jo jævlig moro, ass. Det er ikke mulig at han skjønner, han... Jeg tror han troller meg, ass. Hva? Han sier han ikke har Pet Rock eller Rune Throwax til å komme inn. Men faen, han er armen, ass. Ja, du må stå på andre. Du kan åpne den for noe. Ah, faen. Det funker, da.
枪，吃啥？吃什么？吃不吃？我说，干个分手，我说没有。 Faen, jævlig stress med denne fyren da. Han venter som faen. Ok. Det er The Note på han da. Hei. Helvete. I daggen og... Køs. Det er et helvetes kaos. Severe battle of... Battles. Jeg må skrive... Når jeg... drakk som faen i helvete. Han har ikke mer mat igjen nå. Gå! You have to go! Go! Han driver og skriver sikkert sånn der med kjeften åpnet sånn. Åh, faen, han dør! Han dør allerede. Åh, ty, han måtte huske, han skriver med et sted. Nei. Og så går han. Og så går han i tillegg. Ty, og så går du inn og så ser du bare Bones, at han er der. Ja, det er ganske ny, jeg ser det, ass. Men hvorfor spiller han Iron Man når han er ny? Det skjønner jeg ikke, ass. Sånn, han har jo bare ikke gjort det der før. Han har sikkert jævlig gode andre ting, da. Bare ikke akkurat den caven der. Ja, det er det som er det vanskeligste, det er å komme ned. Here we go. Fast? Det er jo som skrev det nå. Bare fast? Han døva. Brynjar? Nei, jeg er lei av Brynjar, altså. Det er bildet hans også. Det nye bildet hans er så jævlig dårlig. Han er så vant til å løpe hele veien, altså. Hva gjør du da? Men da kommer han ikke etter. Da dauer han. Det er litt dårlig boss her, egentlig. Jeg prøver å gjøre det før, sånn at han vet hva han skal pløye. At de ikke har Runite, faen, jeg skjønner ikke, ass. Tror du han puster med kjeften? Han gjør jo det, faen, jeg er obvious. Jævlig lang tid han bruker. Nei, hva faen er det jeg driver med? Har vi? Det er jeg som fucka opp. Nå bare stikker av, da. Ja, han trodde sikkert jeg skulle gjøre en annen sleke. Jævlig rask han var nå, da. Jævlig, han har gjort det her før, ass. Jævlig rask han var nå, da. Hva faen, han er? Han bare plutselig løp. Hæ? Nei, han har sikkert gått feil. Han må ha gått feil. Tenk om han er død. We gotta get you that diary task, man. When you kill all three, you get... coins. Det vil si adderen på Discord og sånn, så er han faen meg, du hører han er sånn chainsmoker. Han har røyka faen meg i... Så jævlig da! Hæ? Er det han? Nei. Bardur, jævlig. Bardur? Han står og slåss ned i caven. Jævlig best. Fy jævlig. Nå skal vi what the fuck. Han der er litt... han er litt toxic, han er... TR4-fyr. Åh. Tenk om du skriver what the fuck når noen dauer da, i Wilderness. Du skriver i klanen. Noen dauer og mister 1 mil coin, og så skriver what the fuck. Ta det personal. Ja, han er sånn ignoring, fyr. Bare skriver what the fuck, jo.
Finner vi en stikk. Fuck. Faen, du er så jævlig redd når du kommer til det greiene her, ass. Hva? Jo. Det var noen som gikk ned her nå, jeg kødder ikke. Han er jo her! Hva faen mener du? Han gikk jo faen meg først. Jævlig, han løp da. Han er norsk! Han er norsk! Han er faen meg norsk! Han sa jeg krasja han! Du, alle er norske! Men han hjalp meg inn igjen. Og så skriver du, hva faen? Er du norsk, ja? Han roaster deg da, altså, er du norsk, og så vet han ikke. Han krasja meg. Hvis du drekker, må du skrive. Jeg mente my loot. Drekker, bare spør om han drekker. Det er gjerne random, drekker du? Drekker du? Of course! Han drekker, jeg visste det. Det er fordi han tok en feit svelg mens han løp rundt, det var battle der. Det var full kaos. Jævlig god svelg. På denne Fryden Lund. Jævlig god svelg. Skal jeg tanke dere så kommer det til T-Rex? Hvor jævlig, en T-Bow Ironman da. All in! Nei, jeg skal først! Jeg skal faen meg først! Nå går all in! Hva gjør du da? Bare gå full spekk med Dragon Dagger, da kan. Faen, jeg suger! Nei! Nei, jeg skulle på autoklikker! Nei, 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 nei. Jeg kan ikke si at jeg skrur på autoklikker her da. Tenk hvis du daua nå. Du er så jævlig cringe, men hvis du daua nå, faen da hadde du livet, tror jeg. Måtte bare si det. Uff. Han daua jo. Takk da. Godt. Tenk hvis det er Kristian da. Bare skriver Brekstad. Sjansen er jo der da. Og så hopper jeg petten min nå da. Nå begynner Brynjar og sånn der, sjekke Kimpo og sånn der, I'm pretty sure Kimpo... Åh, nå skrudde jeg på autoklikker igjen! Vent, nei, jeg må skru av den her. Jeg bruker autoklikker til... ja, jeg tror du vet det. Hvor? Pretty sure Kimpo får godt about the event. Nå har jeg faen ikke food, da. Det er bra. Battle of the Century. Battle of the Northern Century. Of the Northern Winds. Nei, åh, hva er det jeg har gjort? Ok, det er en moment og slutt. Jeg må bare gjøre det ordentlig. Du. Det er skol. Se der, ja, der er han. Teleporter! Teleport! Teleport! Jeg hadde ikke med portal heller. Jeg glemte portal! Var ikke noe jævlig crunch? Jeg fikk jævlig panikk. Så jævlig panikk jeg fikk der, ass. Det er jo så daua der. Ja, det er rart at jeg tenker to hits, ass.